Ja, gutter og piker, da vi live faktisk. Velkommen til spillstreamen til Bergen Offentlig Bibliotek. Jeg heter Lasse, og med meg har jeg tre andre fra spillteamet her. Jeg har med meg Grim. Hallo, Grim. Hallo, Grim. Går det bra med deg, Grim? ja, det vi fikk deg opp og gå i siste sekunden, virker det sånn. Ja, da, det ser ut som teknologien på plass sånn noenlunde i dag, og det det viktigste. Ja. At han noenlunde på plass. Ja. Jeg går med meg Helene. Hei, sånn, Helene. Helene. Det går bra med deg, håper jeg? Ja, kan ikke klage. Ja, men det flott å høre. Og vi også med oss Jeanette. Går det bra med deg ute i Åsane? Dere har jo et nytt bibliotek der ute, det vel mye å ta seg til? Ja da, det går bra. Vi kan bare klage. Ja, du er veldig glad. Folk alltid spør deg om nye Åsane bibliotek, men har du noe du vil fortelle raskt kort om det nye Åsane bibliotek til våre 1000 seere her? Det er kjempefint. Kom og sjekk det ut, men helst ikke alle på en gang. Ja, nå, hvor ligger det nye biblioteket dere sier, Åsane? Du, det ligger mellom Åsane senter og Horisont, rett ved siden av Åsane kirke, på Horisont-siden. Ah, ok. Så for alle som vet hvor alle de tre stedene som jeg nå sa er, så vet dere nå hvor det nye biblioteket også er. Ja, men jeg har kun sett det på bilder, og jeg har vært parkert utenfor, jeg har ikke vært inne i selve biblioteket enda, men det ser veldig stilig ut fra illustrasjonsfotoene, og ifra så klart det jeg har sneket gjennom vinduestokker, så jeg har jo lyst til å komme på besøk, men det blir nok om et år eller to. Boy, oh boy, ja, ja, du er hjertelig velkommen. Ja, det bare gleder seg å ha kaken klar, tenker jeg. Yes, skal begynne bak han allerede nå. Ja, det er jo digg. Surdeig, 2 års gammel surdeigskake. Ja, det var jo bare noe sånt hvis jeg hadde planlet å komme om et par år, så yes. Det hadde vært litt kjipt å ha en eller annen fløtebasert kake stående der såpass lenge, uansett hva kjøleskapet dere egentlig hadde vært. Den har krøpet ut av kjøleskapet for lenge tid før du kommer. Ja, nei, da er det nesten som om man har fått et urliv, og det er jo en fantastisk segue inn i dagens tema her på spillstreamen. Nydelig. Ja, men hva er det vi skal spille i dag, Grim? Det er jo du som har valgt spillet vårt i dag. Ja, altså, jeg fant det i hyllen, så bare tok jeg det. Jeg tenkte ikke så veldig mye over det. Det er Far Cry Primal vi skal spille. Så motivasjonen egentlig fra plukket var liksom mer at, oi, dette spillet var på hyllen, vi har ikke tatt det. Det tar jeg heller, tenkte du, sabeltannpuser og mammuter, det er litt spennende. Hva, hadde du en dypere begrunnelse her? Nei, det var en sånn, vi har ikke tatt det, la oss ta det. Når det kommer til valg generelt sett, så er jeg veldig av den typen som ikke liker å dvele for mye med valg, så jeg bare tar noe det første og det beste veldig ofte. Ja, men det er bra, vi ender nå opp et eller annet sted uansett hva valg vi tar, så det er kanskje greit å ikke nødvendigvis planlegge så mye der. Ja. Men vet du noe om dette spillet? Har du noen forventninger om det? Jeg forventer at det er et førstepersons noe spill. Det er jo ikke våpen, eller det er ikke skytevåpen i det minste i dette her, så vidt jeg har forstått. Men Far Cry har jo laget massevis av skytespill før, så jeg antar at det er noe liggende der da. Det siste Far Cry-spillet jeg spilte var vel... Ja, nei, det siste jeg spilte var vel Far Cry 2, tror jeg det het. Der du holder på i... Afrika, eller noe sånt. I en eller annen savanne. Ja, jeg er, som man kanskje får med seg, så er jeg ikke nødvendigvis den som er flinkest og så plukker opp hint og sånt i spill. Så jeg husker ikke helt hva det gikk i, men jeg husker at det var veldig mye du holder deg i førstepersons perspektivet hele veien. Da. Det er det jeg forventer av dette her, at det skjer noen sånne store cutscenes som når du først kommer inn i den karakteren du skal spille, så skjer nesten alt fra den personen siden synsvinkel. Men, ja. Men har du noen forventninger om hvordan gameplay blir, om hvordan settingen er et eller annet der? Eller går du inn helt blank, uten forventninger? Du vil ikke bli skuffet, derfor lager du ingen forventninger? Ja, det er vel sånn jeg vanligvis opererer, egentlig. Ja, men det er nok en pragmatisk måte å gjøre det på. Vi kan fortsette med deg, Jeanette. Har du spilt noen av Far Cry-spillene før?
Jeg har så vidt vært innom Far Cry 3. Mm-hmm. Oi boy, hvordan? Jeg husker rett og slett ikke historien. Men, så er det historien du har glemt, eller var det liksom spillopplevelsen egentlig forgettable? Altså, det var gøy å spille det, men det var ikke noe som hang seg igjen? Det var gøy å spille det, det synes jeg. Men ja, bare historien bare har ikke festet seg, rett og slett. Det kan jo være at historien ikke nødvendigvis er fokuset med denne spillopplevelsen. Vi får jo se etter hvert. Hva med deg, Helene? Jeg vet jo at du har jo spilt en del Assassin's Creed-spill i hvert fall, og det er jo fra den samme utvikleren. Har du spilt noe særlig Far Cry? Nei, vet du hva? Far Cry, jeg har sett litt grann andre strømmer av noen tidligere spillene, men den type spill som de andre Far Cry, sånn litt sånn first person shooter og sånt, er ikke helt min greie, så jeg har dømt det litt grann på utseendet der, og ikke prøvd det. Men Far Cry Primal synes jeg jo ser mye mer interessant ut, i hvert fall for min del. Hvorfor synes du det ser mer interessant ut? Settingen, egentlig. Altså, ja. Sånn som de andre Far Cry, hvor du har gale diktatorer og sånne type ting, med mindre du er en snikmorder som går rundt bak ryggen deres, så er ikke det så interessant for meg. Ja. Nei, så du er klar til å avsette en despot, men du er ikke så interessert i å være en despot selv. Det er det som er tanken der. Ja. Det er jo en fin naiv innstilling, men... Ja, nei, selv, jeg har heller aldri spilt noen av Far Cry-spillene. Jeg har jo spilt en del Assassin's Creed-spill, men det er ikke på høyeste på listen på de kuleste tingene jeg vet om. Men som med Helene, så er det liksom at dette her er i steinalderen. Du er en hulemann. Det er mammuter. Det er sabeltanntigre. Det høres utrolig spennende ut, for det er jo egentlig ikke noe særlig moderne spill som har brukt denne settingen på en god måte. Det eneste spillet jeg kan huske egentlig som har brukt det, er jo et Super Nintendo-spill, Joe & Mac, som er en plattformspill for veldig, veldig lenge siden. Og før det igjen på Commodoren var det Caveman Olympics som også... Alt sammen er jo humor, komisk spill. Dette her virker jo som om det skal forsøke å presentere en mer realistisk verden. Så jeg blir jo veldig spent til å se hvordan denne her gjengivningen av steinaldermenneske og steinalderverden blir da. Så vi får nå se hva det blir. Har du lyst til å sette i gang, du greier? Boom. Jeg tror vi skipper disse her Survivor Mode-alternativene. Og bare at vi kaster et. Vi skal jo helst ikke bruke hele dagen på å reloade, så det er kanskje greit med innstillingen sånn som de er der. Jeg kan ikke love noe annet enn jeg skal gjøre mitt beste. Får vi se om det er en spennende cutscene eller ikke. Leste du det som stod der nå, Grim, at du har en ugle? Ja, jeg så noe sånt. Ja, pil opp, så kan du kalle på uglen din. Oi, nå teller vi baklengser. En sånn Hogwarts-ugle. Håper det. Vi ser hvor langt tilbake i tiden vi skal. Det var noen som jammet ut med jazz-singing, hørte. Jeg likte at det hadde norske undertekster av dette spillet. Mm-hmm. Yeah. Sentraleuropa var kontinentene sånn som vi kjenner det i dag. 12 000 år siden, ja. Altså, platebevegelsen er jo rimelig raske hvis du tenker på hvor lenge universet har eksistert. Nei, ikke har eksistert. Det var en dårlig formulert setning. Det tar lengre tid enn 12 000 år for kontinenter å flytte seg, er vel poenget mitt. Men jeg skal ikke påstå at jeg vet nøyaktig hvor lang tid de bruker, altså hvor lenge siden du hadde Pangea, eller hva de kalte det, og hvor lang tid det tok før det ble sånn som nærmere sånn som det er nå. Ja, du er nødt til å ha undertekster på her. Jeg tror ikke dette er et språk veldig mange kan. Nei, rett og slett.
Det er jo litt spennende. Tror dere dette, altså språket er jo så klart, det er ikke autentisk steinalderspråk, men hva tror dere at de har basert språket på? Er det et fiksjonsspråk, eller er det liksom basert på et eller annet urspråk som nå, altså det er jo sikkert et utdød urspråk, men et urspråk man vet om? Altså, erfaringen fra Ubisoft når det gjelder Assassin's Creed, de gjør jo sinnssykt med undersøkelser og har historikere inne og alt sånt, så jeg ville ikke vært for overrasket hvis de hadde konsultert med folk på språk at prøve å liksom, gjøre autentisk det som folk altså forskere tror at språket så ut, eller hørtes ut som på den tiden. Ja, det er i alle fall spesielt med Assassin's Creed-serien, så er det jo, jeg har jo fått inntrykk av at de i alle fall prøver å gjøre en veldig autentisk fremstilling av den historiske delen, så klart. Selve fiksjonen rundt hovedpersonene og metahistorien rundt nåtiden er noe helt annet, men fremstillingen av det historiske, så klart, har i alle fall fått gode skussmål når det kommer til autentisitet. Oi, er det oss, eller er det kompisen vår? Ja, nei, hvem vet? Oi, jeg ser jo godt trent ut i tilfellet, hvis jeg til meg. Nei, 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 det var ikke meg, glem det. Du må huske at det er first person, dette her. Ja, det er sant. Jeg visste ikke at mammutar var flokkdyr. Sånn at vi ikke skremmer... Hva sa du da, Grim? Jeg visste ikke at mammutar var flokkdyr. Det er veldig mye jeg ikke vet om mammutar, så kanskje jeg burde låne meg en bok om mammut, rett og slett. Det kan man gjøre i biblioteket, forresten. Mm. Kanskje på nye Åsane. Jo, takk. Hvor gammel tror dere man er i dette spillet? Det ser jo åpenbart ut som vi blir opplært på en eller annen måte. Jeg tror vi er 20. Så vi skal dø om 5 år. Ja, det var det jeg skulle til å nevne. Jeg tror nok levealderen er rimelig kort i sammenligning med moderne tid. Så du tenker sånn 13-14? Ja, det tenker jeg. Okay. Hvis du ser på hånd til karakteren, så det er ikke akkurat den rue hånd til en snekker dette her. Det er jo liksom litt sånn barnehender. Altså, hvis han prøver å kommunisere masse, man snakker litt mer forståelig. Eventuelt, kanskje vi må lære språket deres. Ja, har du tenkt på det? Det er sant. Nå har heldigvis Ubisoft vært snille nok til å gi oss teksting på bunnen, altså. Ja. Ja, og det er ikke verst bare det at de har norsk. Det er ikke en selvfølge. Det er helt sant. Ubisoft er jo et firma som er egentlig basert i tre verdensdeler, så de er vel i Montreal og Paris og Shanghai, tror jeg. Jeg tror det er det som er hovedkontoret deres. Men selv om de er norsk eller Europa, at de har en Europa-avdeling, så er jo det imponerende at de ikke kun har fokusert på fransk, engelsk, tysk, som man typisk gjør, men også da gitt norsk oversetting. Og det er jo kjempekult. Ja, ja. Det gjør jo det mer tilgjengelig for Det er akkurat det. Ja. Skal ikke gå ut ifra at folk, for det kan gå litt fort hvis du skal lese det og sånt, så det... Ja. Men hva synes dere om teksting i spill generelt sett? Føler dere at, altså, det er sånn som også med teksting i film. For min egen del så synes jeg at, altså, jeg får ikke lest teksten skikkelig samtidig som jeg får spilt spill eller sett handlingen. Det blir som, altså, jeg ser hele tiden på teksten opp igjen på handlingen, ned på teksten opp på handlingen. Har dere samme inntrykk om tekst i forhold til bare høre på ting, eller er det ikke litt problem for dere? Er det bare min oppmerksomhet som problem her? Spørs litt på spillet, altså synes jeg, og når det blir brukt Trykk på trekant, there you go. Exit gaming! Beklager, Helene, hva var det du sa? Nei, det spørs, for min del så spørs det litt på altså, for noen spill har hele tiden tale, og da kan det bli litt sånn mye opp og ned med konsentrasjonen. Synes jeg selv. Men jeg tror jeg er blitt ganske vant til det, fordi at jeg har spilt så mye Assassin's Creed, og der er det jo, du kan jo skru det av da, men i utgangspunktet så er det jo teksting hele tiden. Men
hva med film? Det noe som irriterer deg med teksting i film? Altså, foretrekker du bare å høre på hva de sier på originalspråket, eller leser du mye tekst? Nei, altså, jeg lærte meg engelsk med å høre og lese tekstingen på, altså høre snakke og sånt, og lese tekstingen på filmer og sånt. En sabeltann pus! Så... Nå, gosepus! Han vil jo bare kose. Ok, litt røff kosing med det. Du høres ut som Sid i Istid, altså. Jeg har dessverre aldri sett Istid-filmene, men det vel Dagfinn Lyngbø som spiller Sid, så. Det det. Men jo da, jeg ganske sikker at han har kalt en sabeltiger for kosepus. Så, it's not far off. Det går, dette her går bra, folkens. Ja, okay. Jeg ser det. Dette var cutscene death. Dette var ikke deg. Dette her var spillet som gjorde. Så langt er killcounten eller deathcounten null så langt i denne strømmen. Det er ny rekord. Ja. 15 minutter uten deaths. Veldig bra, Kim. Veldig bra. We're proud of you. Uff. Ouch. Er det en sabeltann han har i brystet? Eller et ribbein som stikker ut. Nei, det kan det ikke være. Det skal være på innsiden av kroppen, vet du. Det er kjipt når det som skal være på innsiden plutselig bare, ja. Ja, nå er jo dette et 18-årsgrensespill, så det kan jo hende at... altså, det som vanligvis definerer aldersgrensen er jo hvor kroppsdelene er. Så på 16 så kan jo kroppsdelene seg på innsiden plutselig komme ut. Og på 18 så kan kroppsdeler som vanligvis på innsiden komme ut, og du ser de godt illustrert. Det er akkurat sånn de setter aldersgrensene på spill. Ja. Synes jeg ikke det var veldig troverdig at der armbåndet ikke hadde på seg? At det ikke hadde kapp på seg? Blod. Ah. Det er helt hvitt. Ja, det er fordi... det er magisk. Ja, det var laget av såpestein, rett og slett. Yes! Har vi fått vi det første achievement? Ja, this way to Oros. Trophy. Ok, jeg trenger noe Alderwood. Ja, for det er jo noe crafting-greier. Gather resources to craft a bow. Ok, nå er det inne på gameplayet. Så det du har vært hjemme nå, liksom, det var bare en opplevelse som slengte deg inn i handlingen. Det var mitt inntrykk der. Nå begynner faktisk, nå begynner at du skal spille. Det er nå det begynner. Ja. Men det er jo du som sitter med kontrollen i dag også, Grim. Hvordan føler du kontrollen er så langt? Styrer det som du vil forvente? Er det noe som er clunky? Er det noe som er bra? Jeg føler det er litt for tidlig å si, altså. Ok. Du har kun vært gjennom cutscene. Det virker som om at... jeg kan bli vant til det, i hvert fall. Hva trykte du? Du trykte på noe nå for at du bedre kunne se resources. Var det det du gjorde? Ja. Trykket på R3. Så det er jo fint at man kan se... Det er Assassin's Creed type funksjon. Mm-hmm. Med Eagle Eye. Ja, dette her er jo laget av Ubisoft, som jeg så vidt var inne på tidligere, og det er jo de som også blant annet står for Assassin's Creed-serien. Så jeg forventer jo mye sammenfallende gameplay, for begge to, altså både Far Cry-serien og Assassin's Creed-serien, er jo sånne open world-spill, mer eller mindre, med så klart en gjennomgående fortelling som man kan bruke mer eller mindre tid på. Ubisoft spesielt er jo kjent for altså, open world-spillene sine, altså de har jo en egen modell på hvordan de gjør det. Og så langt ser det ut som om dette her egentlig kommer til å følge den modellen ganske mye. For de har liksom bare slengt deg inn i verden, og så forteller de deg at sånn bruker du verden sånn som du vil, og så, ja. Kommer noen rundt og koser på sabeltannpuk og kattepuser og sånt og ser hva som skjer. Men nå vet jeg ikke, føler du, Helene, hadde du spilt noe særlig av Far Cry-spillene, eller var det Jeanette som... Ja, du hadde hatt den forglemmelige opplevelsen, ja. Ja, jeg har ingen erfaring fra disse spillene her. Nei, for mitt inntrykk er jo at
Assassin's Creed-spillopplevelsen kan spilles veldig løst fra fortellingen. Mm. Er det det samme med Far Cry, vet noen av dere det? Eller er det liksom mer historiedrevet der enn det det er i Assassin's Creed? Jeg tror du kan spille det helt uavhengig. Ja, så det er cirka like samme opplegg, liksom? Jeg tror det. Du kan bruke timer og ikke komme et eneste steg lengre på main storyen. Det er vel det som er spørsmålet. Ja, det høres ut som det er rimelig samme formel på de når det kommer til den åpne verden. Men det er jo en god formel. Det er en kjempegøy formel. Men han blir litt same etter en stund. Nå har jo jeg spilt en del av Ghost of Tsushima nå i sommer. Mm. Og det er jo et kjempekult spill hvis man ser da et autentisk opplevelse av da middelalderens Japan. Men altså, det har jo også veldig tilsvarende open world-funksjon som dette her. Sånn at etter en stund så liksom kjenner du igjen mønster i handlingen. Du liksom føler at dette her har du egentlig gjort før. Men det er så klart veldig stor variasjon på hva man kan gjøre, men open world for meg i alle fall er jo noe som er kjempekult i en kort periode, og med kort mener i 20-30 timer. Og så er det liksom, føler jeg at open world er egentlig ferdig. Har dere det samme med open world-opplevelser, eller er det liksom som dere kan fortsette med i hundrevis av timer? Hundrevis av timer? Ja. Jo, da, altså, når du sa det, så tenkte jeg, det høres jo helt sinnssykt ut, men Jesus, jeg har jo spilt Oblivion og Skyrim i... Ja, jeg skal ikke engang prøve å komme med et antall timer en gang, i hvert fall hundrevis. Så, men når du nevner Skyrim, skal vi se, her står det 1893 timer på Steam. Det er jo ikke galt. Ja. Ja. Nei, altså, jeg vet ikke hvor mange timer jeg har brukt i Assassin's Creed 2. Jeg tror gjerne det er det jeg faktisk har spilt jeg spilte mest av. Men jeg tror altså, jeg har brukt veldig mange timer i det, og det er egentlig ikke, i forhold til Skyrim og Oblivion, så er ikke det så stort spill, men klarte likevel å holde det gående. Så er det da at du har brukt mye tid på open world-funksjonen, altså de gjentagende questene, det åpne contentet, eller har du liksom bare begynt på nytt å lage nye games? Nei, altså, da tenker jeg i en save. Okay. Rett og slett. For jeg tror jeg kom til et punkt hvor jeg begynte å prøve å få 100% completed, eller noe sånt. At det er det som skjedde, men jeg hadde veldig lyst til å komme til det punktet da. Ja. Er du vanligvis en sånn achievement hunter for 100% nei. Og sånt? Nei. Ikke det. Det er veldig få spill. Selvfølgelig noe. Men det jeg kan huske sånn med en gang, det var et spill som jeg ikke hadde lyst til å prøve å få det til. Ja, har du fått 100% i noen spill? Nei, jeg tror jeg har kommet opp i 90. Ja, ok. Noen 90. Men jeg tror aldri jeg har kommet helt til 100. For det kommer alltid nye DLC-er. Ja, og så kommer det alltid nye spill, og så begynner man på nytt spill, og så går tiden, og plutselig så er det 5 år senere. Ja, det er akkurat det. Nei, jeg synes vi har snakket om dette achievement-temaet tidligere. Jeg tror ikke du heller var en achievement-hunter, Jeanette, men har du noen spill på 100%? Jeg er nok en trophy-hunter, det må jeg si. Du er det? Ja, ja. Ah. På noen spill i alle fall, der det er mulig, for det på enkelte spill føler jeg at det er litt sånn uoppnåelig å få 100%. I så fall så må du spille det mange ganger, fordi at noen valg så gir det deg den achievementen, mens andre valg gir deg andre achievements som ikke du ville fått. Mm. Nei, jeg har ikke fått 100%. Jeg jobber med saken på Dragon Age Inquisition, der mangler jeg én. Ah. Og ja. Jeg mangler kun å spille det på very hard mode, og det jeg holder på med. Og det skal jeg klare. Jeg heier på deg. Takk. Og så er jeg ferdig med å få det på The Last of Us 2. Ja, det har jo du spilt rimelig konstant siden det kom ut. Etter det er helt riktig. Det stemmer. Det holder fremdeles koken, du legger det ikke fra deg. Nå holder jeg på med trophy hunting. Jeg har spilt tre ganger nå. Ah, ok. Ja. Jeg har sjekket nå, og jeg er på 92% på Assassin's Creed 2. Nice. Well done. Jeg har et spørsmål, folkens. Ja. Kom med det.
Vi her you for can deg. Now craft a club. Open, press touchpad to open the menu. Men får liksom ikke opp noe... Har du alle tingene til å kunne gjøre det? Missing ingredients. Ah, okay. Alderwood. Ja, jeg, ok. Sorry, det var jeg noe med. Yes. Da våger du avbryte samtalen vår, Grim. Nesten som om du er med igjen. Skarlig. Forresten, Grim, veldig bra headshot. Ja? Yes. Oh, yeah. I see you. Oi! Det der er cutting edge technology. Eller bumping edge, da det er jo en klubbe. Men hva synes dere om sånn... nå vet jeg jo ikke hvordan, hvis du skal lage en til, om den cutscene kommer igjen, eller om det bare er første gangen du gjør det. Men jeg synes at de kan bli litt irriterende, i hvert fall i lengden. Ja. Fordi at det avbryter spillet, på en måte. Ja, det er jeg helt enig med. Spilt, altså, nå har jeg jo spilt Skyrim et par timer, som jeg nevnte tidligere. Og er det noe som irriterer meg, er det når man skal mine nodes, og du trykker da på E med en mine, så skal han gå bort dit, og stille seg opp, og strekke armene litt, og klø seg litt i nakken, og ta frem med hakken, og hakke litt, og så går det 2-3 timer før han er ferdig da, med de 9 hakken han trenger for å gjøre seg ferdig der. Og det er jo en utrolig kjip ventetid, fordi altså, han tar lang tid, og han, du har sett han så mange ganger før. Nå skal det sies, ja, du trenger ikke å se på animasjonen, du kan ta hakken i hånden og hakke løs selv, men det tar likevel lang tid siden du må treffe 9 ganger. Så ja. det er totalt, det er jo fint med mer moderne spill, mer fartsdrevne spill, der liksom, altså, mining går raskt, du går bort, du trykker på noden, eller du gjør en rask animasjon, men du trenger ikke å stå og glo på den. For jeg føler altså, alt mulig sånn sted som du passivt venter på å få lov til å spille, egentlig er kjipt. Unntak er jo så klart hvis det er story-drevne cutscenes i ny og ned, men ikke en del av det ordinære gameplayet. Det synes jeg bare treger meg ned. Ja, yeah, altså det er jo noen, det er jo selvfølgelig noen spill hvor det passer bedre enn andre. Men sånn som dette her vil, og sånn som det du sier med Skyrim og sånt, da føler jeg bare at det blir en sånn kan du bare bli ferdig nå? Ja, helt enig. Og så sitter seg ned på stoler og sånn som, ja, så er det, sitter seg ned og skal rense opp igjen. Ja, den stortingen i Skyrim er så hjertelig at den er, Jesus. Spesielt når det er med et uheld. At du trykker med et uheld og setter deg ned. Herregud. Ja, Skyrim spesielt er jo en synd der at det tvinger deg til å gå gjennom animasjonen. Du har jo spilt som World of Warcraft og så videre, der man også kan sitte seg ned på alt mulig av interactable objects som stoler og benker og så videre. Men der kan du alltid liksom hoppe for å cancel animasjonen. Så liksom, nei, jeg mente ikke å trykke. Spammer space-knappen masse, så bare kommer du ut av animasjonen. Ingenting sånt i Skyrim. Nei. Det finnes kanskje mods, men jeg har ikke funnet de så langt. Nei. Men det er i hvert fall mitt svar. Jeg er ikke glad i den type animasjoner som jeg føler unødvendig spiser min aktive gametime. For det er det at jeg sitter der passiv og venter på å få lov til å spille spillet som jeg har lyst til å spille. Ja, jeg tenker sånn som den animasjonen som var her når Grim begynte å craft og sånt. Hvis det er liksom første gangen, så tenker jeg at det er greit. For da er det liksom gjør et poeng av at du har laget dette her for første gang. Men hvis det er sånn, hver gang du skal lage nyen, så er det nope fra meg. Jeg er helt enig, altså. En gang, liksom, da blir det seremonielt, det blir noe nytt. Du får liksom, det er en belønning for å gjøre noe nytt, på en måte. Det er det jeg tenker. Hver gang sent, ja. Oi, fucken. Vann og fakkel fungerer dårlig, Grim. Ja, det er bra det ikke var olje i den brønnen. Ja, det er bra vi er før tiden med det. Jeg tenker meg at det er en sånn problemstilling i de andre Cry-spillene, at det kan skje. Så topper det i en tunnel, og så er det bensin der. det føler jeg passer inn i Far Cry. Altså, det er Far Cry, det er ikke Saints Row. Ah, ok, da. Da hadde du nok blitt sprengt videre, tenker jeg. Ah. Har du funnet deg en ny? Oi, det er et menneske der oppe, eller en fakkel i alle fall. Er det en kompis, eller er det en slemming? Har vi møtt slemme mennesker i det hele tatt så langt? Eller er det kun naturen som er slem mot oss så langt? Kun naturen. Føler dere at det er et politisk budskap her?
Altså, det er jo menneske mot naturen, føler jeg. Jeg er ikke det. Man versus nature. Jeg holdt på å si savnet de dagene, og det er ikke bare oss selv vi skal hate på. Ja, vet du, de gode gamle dagene når menn var menn, og kvinner var menn de også, og det var, vi måtte slåss mot naturen. Hvordan føler du at det går, Grim? Koser du deg? Nei, det går det. Jeg vanligvis spiller ikke jeg sånne spill som krever mye crafting og den slags. Så jeg er litt sånn bekymret for at ting er ikke for med meg, men utenom det så her nå, nå føler jeg etter en sånn der Venya-type. Mm-hmm. Venya Boys er ikke de som hadde den der We're Going to Ibiza-sangen? Det var Venga Boys. Nå viser jeg hvor gammel jeg er. Så er det disse her flamme... Det kan jo hende at du skal til en eller annen sånn der ørkenfest, et ørkenrave et eller annet sted. Det er fint å tenne bål da, med denne fakkelen din. Ja, men jeg vet ikke hva det gjør. Om det har noen effekt. Du holder vel litt lyst rundt deg, tenker jeg. Hvis du skal tilbake samme vei. Ja. Altså, en ting er i alle fall sikkert. Hvis du prøver å snike deg etter et menneske, og han oppdager at lyset blir stått på bak han, så forventer man ikke nødvendigvis at det ikke er noen bak han. Så... Hvis meningen din var at han ikke skulle oppdage deg, så tror jeg nok du har fucket opp. Samtidig er det jo en veldig, veldig, altså, en veldig høflig assassin forteller deg at, hei, jeg har tenkt å snike med deg. Så sånn sett er du ikke noe gale. Ikke tenk på denne lille musen. Følg etter han, den er sikkert veiviseren din. Ja. Spirit animal. Det er ikke slo han. Men det er mat og ressurser. He's my friend. Ja, da. Altså, dere som er Matrix, hvis det er lite og hvitt, så skal du følge det. Yes. Det er ikke en kanin denne gangen, det er en koselig liten mus. Ja. Oi. Er det en koselig liten katt? Eller? Det er et koselig lite dyr i hvert fall. Oi, hva er det som henger for taket der? Er det en spennende blomst, en spennende tre? Det er i hvert fall lys. Det er veldig sånn dramatisk visuell scene akkurat der. Hvis det er så mørke huler, så har du den der store åpningen for taket med de der veldig... voldsomme røtter nede der. Ja. Oi, her var det lik. Eller folk som er driting som bare ligger der. Ikke helt klar for resten av festen. Oi. Cutscene. Check it. Det ser ut som han er godt betenkt. Er hun en assassin? Oi, kattepus! Åh, en pusekatt. Åh, han vil jo bare ha litt mat. Og nå leker de, altså dette her er Steinalens versjon av Laserpen. Det er den her råden her. Aha. Så det er altså noe vi har drevet med i tusenvis av år. Ja, 12.000 er vel dette her, 12.000 år siden dette spillet. Ja. Det var nok litt mer tungvint enn laserpen de hadde i steinerne, så det ser mer upraktisk ut. Ja, jeg reagerer litt på flammen som er nesten helt oppe i ansiktet. De tenkte ikke på brannvern den gangen. Han har ikke... Han har null ansiktshår. Han er tøttmannen her, dette har jeg jo funnet ut av allerede. Det er svidd vekk på lenge siden. Nei. Vi har noen HMS-bekymringer. Nettopp. Det er bare det jeg tenker på. Jeg lurer på hvem som er hans nærmeste HMS-ansvarlig. Jeg tror det er ikke henne.
Er de kompiser? Det ser sånn ut. Jeg er nødt, nå må jeg nødt til å finne ut av det språket, altså. Hva språk de har... Latt seg inspirere av. De snakker faktisk, det er tre forskjellige språk som blir snakket i spillet, og det er tre forskjellige. Fortell til, ja, informere oss. Det er basert på proto-europeiske språk, der Venja og Udan-stammene bruker en mer primitiv versjon av det. Så det er jo basert på en eller annen type historisk urspråk fra Europa. Jeg vet ikke om dere har dere sett denne der, er det Outlanders den heter, denne der serien der vikinger og sånt våkner opp og kommer? Ja, jeg har hørt om den, ja. Ja, jeg synes det hørtes nesten bitte litt grann, altså, som om at det var inspirert av samme som de har blitt inspirert av da. Så nå trenger du spille sitt konsept. Jeg tenker at de har kanskje gjort samme research og funnet noe samme, for det synes jeg minnet bitt litt om det. Altså, i spillet. De snakker sånne språk, mener du? Ikke helt samme, men at det minner litt om. Ok. Ja, det er sånn samme lyder og... Ja. Ja. Men det underbygger den teorien vi hadde tidligere om at altså, Ubisoft forsøker å gjøre det til en autentisk opplevelse ved å faktisk ikke bare finne på sånn som Maxis gjør med The Sims, men faktisk å gå da til folk som har studert dette her og forsøke å lage en autentisk gjengiving. Og det synes jeg er superkult. Mm-hmm. Altså, det Sims gjorde var jo bare rent marketing scheme. Hvordan spare penger best? Ha et språk som ingen forstår. Ja, de slipper man å oversette veldig mye, så det er jo ja, veldig, veldig gøy. Ja, det var det som var tanken når de lagde det språket. Ja, det hadde de ikke tvilt en sekund på om det var begrunnelsen. Hun var veldig touchy-feel, Jon, her. Jeg er ikke helt sikker på om jeg har godkjent dette her. Men det er jo 18-årsgrense, så da jeg forstår hvorfor de tillater sånt. Altså, vi er en kriger, vi er ikke en elsker, så vi kan ikke hjelpe deg. Nå skal det sies at for en 13-åring har en ganske dyp stemme. Oi, her var det fint og lyst. Men ja, dette spillet kom jo ut i 1996. Nei, det gjorde det ikke. I 2016. Så det er jo rimelig nytt, men det er jo noen år gammelt. Hva synes dere om grafikken vi ser så langt? Det var dypt. Altså, for Jeanette som har drevet og spilt Last of Us Part 2 i det siste, så tenker jeg at dette her kunne vært laget i 1996. Eller 1000 år siden. Ja. Men så generelt, altså, det ser ut som... ikke helt hårreisende. Nei, altså, det er jo sånn de fleste... Altså, jeg tror nok i 2016 at dette var skikkelig bra. Altså, for å si det sånn. Men det er jo, altså, mye skjer på et år. Ja, det når det gjelder sånne ting. But I'm not offended by it. Nei, altså, jeg synes også at det har holdt seg godt, men altså, du ser jo veldig tydelig at det ligger mye tekniske begrensninger rundt mye valg de har gjort, sånn at altså, alt sammen er jo bokset inn på en eller annen måte. Du får liksom ikke de store åpne slettene, du får liksom ikke de store utsiktene, fordi de må jo begrense hvor mye som skjer innenfor skjermen om gangen, fordi dette er jo laget for å kjøre på begrenset programvare, maskinvare, mener jeg. Men jeg synes det er veldig mye insekter og sånt, veldig, veldig bra valg, synes jeg, også med disse her små hvite musene og det inne i denne cave-en, veldig bra. Excellent. Ja, jeg bare nå så med elven som går der med solskinnet i den og sånne ting, så jeg ser veldig bra ut, veldig troverdig, altså jeg synes det er veldig troverdig måten de har lagd ting på, veldig flott natur. Mm-hmm. Men selvfølgelig,
som sagt, de siste 4 årene. Jeg har sett bedre i det siste, men ja. Men jeg må si, jeg har spilt Greedfall noe i år. Og det er jo helt nytt, det kom vel i fjor, sent i fjor, for et års tid siden da. Mm. Og det har jo basically altså samme type grafikk, så det er jo ikke helt faktisk kanskje til og med litt dårligere grafikk. Så ja, jeg vet ikke helt om de har sin egen, altså jeg forventer at Ubisoft har sin egen motor de har bygget for å gjøre disse tingene, men jeg skal ikke si det for sikkert, altså. For jeg ser jo for meg at Greedfall, hvem er det som har utviklet Greedfall? Ja, boy, nå spør du godt. Det er vel en mindre utvikler, det er vel ikke en triple A, en sånn superstor bransjeveteran. Let me check. Nei, jeg tror ikke at det er noe sånn... Ja, for altså uansett, størrelsen på firmaet har jo noe å si på hva ressurser er tilgjengelig og hva muligheter de har. Og Ubisoft, som sagt, enten om det er deres egen engine, eller om de har brukt mye penger på å kjøpe lisens til en dyr engine, så har de i hvert fall ressurser til å kunne bruke mye dyrere og mer detaljerte redskaper. Enn for eksempel noen som da må holde seg til Unreal 4 eller Unity. Ja. Focus Home Interactive er utgiver. Det høres ikke ut som Triple I. Nei, jeg har aldri hørt om en Focus Home Interactive. Oh. Det var et litt intetsigende navn, synes jeg. De har en god del spill da, faktisk. Vampyr, Plague Tale. Ja, Call of Cthulhu. Er du sikker på at de ikke er publisher, de faktisk er utviklerne der? Ja, de er publishers. De er en publisher. Ja, utvikleren er Spiders. Ah, ok. De har jeg heller kjørt opp. Så altså skal vi bare ignorere her at Grimm har drept et menneske. Har du Grimm? Det var en udam. Altså, liksom, nei, det var en person fra Lodefjord, det går fint. Nei, jeg var flakt, det går greit. Hei, jeg var flakt utenfor. Jeg forsøker så langt jeg kan. Her i Bergen, for dere som ikke er fra Bergen, så er det sterke regionale motsetninger. Japp. Vi representerer vel basically hver vår bydel. Vi representerer det verste for hver vår bydel, det er helt rett. Oi, nei, men hvorfor slåss du med en liten mann? En liten mann? Altså, det ser ut som du er mye... Det ser jo ut som en liten hobbit. Hva skjer med det? Yes. Det er det da, er det ikke da er det jo... Hva sa du der? Jeg bare lurer på om han stod nede i vannet, var det det som gjorde det? Det kan jo være det. Eller at de har en litt sånn der nedhuket kampstil. Ja. Men se da, de har jo... Se hva de har gjort med oss. Wow. Det, altså, det går ikke. Jeg støtter deg fullt ut. Oi, der har vi... Hvorfor tok du inn i brystkassen til mannen? Men måtte ha litt animal fat. Altså, teknisk sett så er jo det rett. Men hvordan fungerer, jeg har jo sett at du har fått sånn der, trykk på trekant for å få helsen tilbake. Hvordan fungerer healingen etter spillet så langt? Er det bare det at hvis du har skade så trykker du på trekant og så er alt i orden igjen? Eller er det noen begrensninger der? Foreløpig så har jeg ikke sett at det er noen begrensninger. Men det er jo en... Det er jo en slags consumable jeg spiser. Mm-hmm. Så... Du har ikke en health bar, ikke som jeg kan se i hvert fall. Den er under spilltime. Hele UI-en er jo veldig minimal så langt. Den er under spilltime-logoen. Ok, det står der, ja. Ok. Ja. Spilltime, de bare forsøker å skjule alt mulig. Au! Ja, for de har jo gått etter den veldig, den minimale UI-opplevelsen, sånn at vi da heller skal få andre indikatorer på vår tilstand enn en helsebar, en tallcounter, den type ting. Og det er jo veldig populært i spill som forsøker å portrettere noenlunde realistisk framtoning av noe. Ja, og jeg liker det ikke. Du liker det ikke? Du vil heller ha helsebaren eller helsecounter? Ja, jeg får ikke helsebar. Det gjør jeg. Men har det noe med hva type spill du spiller, eller synes du bare det generelt er bedre?
Jeg ser jo for meg det fungerer bedre i noen spill enn andre, kanskje. Ja da, det kan jeg si meg enig i. Fungerer bedre i andre. Det bare, jeg tror det bare personlig foretrukket at jeg liker det. Jeg tenkte deg Breath of the Wild, men uten de der hjertene som forteller deg hvor mye helst du har. Ja, tenkte jeg det. Nope. Har hun fått et navn av noen av kompisene våre? Ja, hun heter Sylvia, eller noe sånt. Sylvia? Ja, ok. Sanja. Sanja. Bra! Sleiker du på hånda, så dette her sånn de blir kjærester i steinalderen? Jeg tror det heller for å fukte det, sånn at... Ja, han kunne ikke sleike seg på hånda selv. Eller, det kan jo være... Det kan jo også være at hun ikke vil ha hans spytt i sitt sår, da, at det har noe... Det... Er det noen som har noen helsebakgrunn her som kan ta og... Om du ber om sitt eget spytt inn i sår, eller andre sitt... Det er jo noe sånn at din egen urin ikke er så skitten som andres urin for deg og sånne ting der. Så ja, det kan jo være noe at det er noe med din spytt. Av disse koronatider? Du vil ikke ha andre spytt på deg, uansett. Det er helt sant, og generelt sånn at du vil slå urin på deg heller, så det er jo greit nok. Take that, Bear Grylls! Jeg tror at når du kommer på det punktet der du driver og trykker de uvaskede fingrene dine inn i et stort kjøttsår, så har ikke det spyttet så veldig mye å si. Hva er de blodige hendene i den andre? Ja, men altså samtidig, å få en del sår og blø en del, det er jo en naturlig konsekvens av å leke med kattepuser, så jeg synes dere overdramatiserer dette litt. Det er en grunn for at de bare blir 25, tenker jeg. Så... Ja, det er fordi kattepusen er store, det er helt sant. Så alle naturlige dødsfall i steinalderen var fordi folk lekte for mye med katter. Det stod noe der om New Villager. Altså, poenget er at du lager din egen landsby. Det er jo kjempekult i tilfellet, hvis det er mulig. Hvis hun er den første landsbyboeren i landsbyen. Ja, for det stod New Villager Population 2. Og da er det dere det... to? Ja, se der, Village. Ah, takk. Der så du navnet. Skal jeg hette om Salia? Saila. Saila. Så du kan, hvis du ser på crafting her, så ser det ut som om at du kan velge... Og være andre karakterer og sånne ting. Oi. Oh, kan du velge å være de, eller kan de være med deg som companion? Ja, nå er jeg inne i crafting-menyen, så jeg antar at for at jeg skal kunne crafte noe for denne personen som, jeg vet ikke hvor godt dere ser det, men under meg her nå, så er jo det en sånn linje, og så er det et sånn fjes av en annen person der. Ja, den skal en skjeggemann der, ikke ser det. Voga, som han heter. Hvor står... Å, der, ja. Ja. Ok. Så da kan jeg sikkert bytte til Voga på et eller annet tidspunkt. Hva heter du, da? Takkar. Takkar, er det du heter, ja. Det kan også hende at det har med at når de er en del av landsbyen din, så kan du lage ting for dem, og så kanskje de kan være med på jakt eller noe sånt. Beskytte landsbyen. Ja, altså, enn at det kan hende at du kan skifte mellom dem, men at det blir som om at, altså sånn som jeg spiller Kingdom Hearts, der kan jeg oppgradere hjelperne sine abilities og sånne type ting. At det er en sånn greie. Og at når de er i landsbyen, så kan de crafte ting som hører til de og sånt. Jeg synes det høres mer realistisk ut, for altså nå har jo spillet gått langt for oss, og det setter deg i første person, denne karakteren er deg, det virker litt rart at du skal bytte frem og tilbake med karakterer. Nå pleier jo ikke det å være veldig vanlig i denne typen Ubisoft-spill heller, at man bytter mellom karakterer, selv om altså, du kan jo si at ja, i Assassin's Creed så bytter du mellom hvem enn han der personen i nåtiden er, og hvem enn hans personer i historien er, men samtidig så er du er jo samme person i går. Så. Ja, du er egentlig, altså du er Desmond i nåtiden, som gjen forfedrenes historie. Ja. Men jeg synes det der var interessant med å liksom, det kan virke som litt av poenget er å
lage deg en landsby og bygge den opp. Der har du sånn gameplay som jeg synes jeg synes det veldig gøy å ha sånne spill også. Ja. Ja, det jeg synes også det veldig kult, for altså, spillet er jo et open world spill, men da får du en motivasjon, og du har liksom mulighet til å gå andre steder og finne på ting som kan gi deg utvikling av byen og gi deg flere muligheter der. Ja. Så det er jo altså en insentiv like godt. For eksempel med Red Dead Redemption 2, liksom du har den der lille landsbyen med de der bandittkompisene dine, som du kan hjelpe og sånt, og da blir det til at, å, jeg må huske å jakte i dag for å ta med noe mat til kompisene mine, og nå ville hun at jeg skulle hjelpe henne å finne en klokke, sånne ting. Altså det blir jo til at spillopplevelsen blir mer motivert rundt, altså spillopplevelsen blir mer levende, fordi det er liksom karakterer man interagerer med på en mer naturlig måte enn liksom å bare møte en person med et utropstegn. Som diverse MMORPG-er er veldig glad i. Ja, og så synes jeg at det, som en open world-funksjon, at det får meg, i hvert fall meg, til å ville utforske mer for å kunne oppgradere den biten og for å gjøre en quest for den personen. Det er jo ofte det som får meg til å bruke mange timer i open world, fordi at jeg gjør alt mulig annet enn main mission. Fordi at det vi, ja, om det er å få 100% oppgradert på alt først, og så spille gjennom en. Ja, liksom, du vil jo ha den byen utviklet så langt du kan, du vil jo liksom få den utviklet så langt du kan, det sånn er jo jeg også. Men jeg tenker det som også er veldig viktig, at altså, dette her gir jo et forankringspunkt i the open world. Det, altså, ellers kunne du bare gått rundt og lekt og sett over alt og vært der du ville, men du har liksom alltid et sted som liksom er din hjembase, som du har en grunn til å ville besøke senere, fordi du, liksom, du vil se forandringene du gjør, du vil så klart hente de fordelene du har fått fra å gjøre det du har gjort, men du får også den veldig stedet du har, ditt senterpunkt i verden, og du har liksom et ønske om å gjenbesøke det, som gjør at verden kanskje får en følelse av en mer permanens enn det vil gjøre hvis du bare reiste rundt hele tiden. Ja. Oi, hvor er du på vei, Grim? Jeg tror det er det som er oppnått hvor jeg skal. Og hva er det da? Ja, det er et godt spørsmål. Er det en bikube? Kan du klatre opp i treet og se? Nei, han gikk rett for å få det ned til seg. Åja, det er noen som har lagt... Du stjal noen sitt jaktbytte. Du kan være glad, Grim, for at det ikke var politi for 12 000 år siden. Men nå begynner vi nesten å komme til rundt timen, og det ser ut som at det bare er nye missions å gå ut ifra her. Jeg bare spør om en ting til. Har du uendelig mye arrows? Nei, jeg har brukt alle mine arrows nå, tror jeg. Okay. Men da tenker jeg på tide du finner et stort beist, og ser om du klarer å bli en legende der. Hvis du ser på kartet, så synes jeg så en bjørn som var rett til høyre for deg. Helt på kartet. Det er en sånn boar. Helt der borte, ja. Der borte, ja. En brun bjørn. Ja, der tenker jeg at vi må se hvordan det går. Oi, ja, men nei, nei! Nei, jeg vil leke. Åh. Okay. Men ja, ammunisjonen sto ned i høyre hjørne der, Jeanette. Hun hadde vel 6 biler igjen, tror jeg. Ja. Ah, ok. Men mens Grim nå løper mot sitt nærliggende dødsfall, jeg mener mot neste utfordring, så kan vi kan jo ta og begynne å oppsummere våre opplevelser og så videre. Så vi kan jo tenke bare så hva... Vi snakket jo først om hva forventningen vi hadde til dette spillet helt i begynnelsen. Nå har vi jo fått sett en liten stund, og vi har fjaset ganske mye mens vi har sett. Så vi kan jo se om opplevelsene våre har truffet det vi forventet, eller om vi har fått noe nytt, eller hva som egentlig har skjedd der. Vi kan jo ta og begynne med deg, Jeanette. Hva tenker du? Er du fikk du det du forventet, eller har spillet vært annerledes? Nei, det er annerledes. Jeg trodde det var dette her med at du sannsynligvis bygger opp en by, og har ikke nødvendigvis companions, men ja. Til venner som du får tilhørighet til. Og... Ja. Jeg liker det. Det var annerledes, og det er et sånn, spill som jeg, ja. Jeg liker det bedre enn hva jeg trodde jeg kom til å gjøre. Det er et sånt type spill du kunne sett at du kunne brukt noen timer på? Ja, faktisk.
Er det på grunn av settingen då heller? Altså, jeg har fått med meg at du ikke nødvendigvis er en military shooter guy type spill, menneske. Bare in real life. Altså, du vet jo hvordan det er der du bor, da må jo man ta the proper precautions. Jeg er den eneste som har vært i militæret her. Ja, det er bra. Når krigen begynner, så er det deg vi stoler på. Og jeg fikk nok av det der. Anyway. Men ja, så tenker du at settingen her er en styrke eller en svakhet i forhold til, altså, du vet jo hva de andre Far Cry'ene er, sånn noen du selv ikke har spilt det, håper jeg. Ja, jeg har spilt litt av Far Cry 3, som sagt. Ja. Det her er jo ikke noe sånn første person skytespill, sånn klassisk, synes jeg da. Hverken Far Cry 3 eller dette her. Jeg liker det. En bitteliten mann, skyt han. Nei, oi. Oi, det er kattepus! Ikke slå kattepus. Gnager han på deg, Jesus. Jebes. Men hva med deg da, Helene? Hva er ditt inntrykk nå? Har du fått noe endret oppfattelse av dette spillet? Ja og nei, altså det er mer eller mindre litt sånn som jeg forventet at det skulle være, men samtidig så når Grim går sånn som det med pilebyen på den måten, så får jeg jo litt følelsen av når du spiller Skyrim i første person, som er mulig. Mm-hmm. Og som Jeanette med den dette village aspekt gjorde det med en gang mer interessant for min del, at det er, altså, for jeg ante ingenting om hva er poenget med spillet, hvis du kan spørre det da. Så det virker veldig interessant for min del. Nå er Grim i gang med bjørnejakten her, men det er sånn som bjørn. Oi, shit, det er flere bjørner. Ja, Lord. De ser ikke så veldig glad ut i å slåss. De slåss mot hverandre. Ja, men my god. Skit i annen hver gang, sånn at du dreper du begge. Nei, Grim, du stakkars bjørn. Altså, hvis du overlever dette, så blir jeg så sjukt imponert. Da tror jeg vi har en ny rekord. Man. So close. So close. Men då kan jag ju fråga dig, Grim, vad är din upplevelse nu efter du har varit i stenåldern i en timmes tid? Jag är delta i koret av att det var en väldigt positiv överraskelse. Det är, och den sammanligningen som du gjorde med GTA för exempel, syns jag var ganska bra. Jag tror faktiskt i motsättning till alle spill som vi ellers har spilt i første timen av, så tror jeg faktisk jeg skal spille dette her litt videre senere. Yay! Det virker gøy. Det er jo en veldig høy praise fra en person som vanligvis spiller veldig mye slossespill og kjører rundt i sølespill. Mm-hmm. Ja, og dette kartet gjør det på en måte veldig spennende å utforske. Det er spørsmålstegn her, det er missions, mm-hmm. Du har villagers. Jeg er ikke glad i crafting da. Det er jo det eneste. Men utenom det så virker det, du har massevis av skills du kan gi til de forskjellige karakterene. Mm-hmm. Så jeg ga jo en sånn reveal 200 feet of terrain around you på kartet, sånn at kartet ble synlig. Så det er massevis av ting å sette tennene i her, for å si det sånn. Ja, det er for egen del, det må jo også reflektere det alle de andre har sagt der angående. Men landsbyen er jo liksom, jeg forventet at det skulle være et open world-spill der du kunne roame rundt, men jeg forventet ikke den forankringen som den landsbyen virker å representere. Så det var jo en veldig, veldig positiv oppdagelse som jeg så her. Altså, du har, det er ikke bare at du er en person alene som går rundt og gjør som man vil, det er jo faktisk en hel community der, det er flere mennesker man skal forholde seg til. For jeg forventet også at det skulle være en rimelig, altså, man går jo rundt og spiller for seg selv, men jeg forventet at spillopplevelsen også skulle være at du er deg selv i en spillverden, uten at det skal være så mye personlig interaksjon andre mennesker man forholder seg til. Men nå virker det plutselig at det er en hel samfunnsbyggelsesmekanikk der. Og det kan jo virke veldig, veldig spennende. I tillegg så er det jo, det er veldig annerledes fra andre
typiske first person spillopplevelser. Altså, dere kommer jo med den Skyrim-sammenligningen, og jeg ser jo den, men det er jo ikke så fantasy egentlig, selv om det er jo fantasy. Løst forklart. Altså, det er jo historisk, men det er jo ikke historisk. Så det er enklest å sammenligne med fantasy, men samtidig, så du ikke har alle magielementene, du ikke har alle monsterene, du har liksom bare beist fra fortiden. Forløpig. Du bare har beist fra fortiden, så føles det som det lander på en egen sjanger, selv om du bruker mye av de samme mekanikkene, mye av de samme tropene. Mm. Jeg tror jo dette her er et spill som jeg kunne gjerne brukt en del timer på, hadde jeg oppdaget det for 4 år siden. Mm-hmm. For det er litt den da, at jeg føler at tiden har gått fra akkurat den type spill akkurat nå. Eventuelt, litt av problemet mitt er at jeg har andre open world-spill jeg spiller akkurat nå, og sånne spill tar mye tid. Så jeg vil helst ikke begynne med flere på en gang, fordi da blir det til at jeg ikke har nok tid til det dessverre. Så hadde jeg oppdaget at jeg ikke hadde et annet open world-spill å spille, så hadde jeg nok garantert spilt det videre. Men da er vi egentlig ved veis ende, gutter og piker. Jeg tror vi kan ta og avslutte med denne korte yay and nay vi egentlig skal tale, som aldri egentlig blir noe særlig kort. Men vi kan ta den allikevel. Vi kan ta en yay and nay på hva dere tenker. Nå har jo dere gitt litt meningen, men vi tar allikevel gjør det. Sånn skal det være. Det er tradisjoner, bla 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 og sånt. Så vi kan ta og begynne med deg, Grim. Jeg har jo hørt hva du sa allerede, men vi tar det på nytt igjen. Yay eller nay? Yay. Yeah, det er bra. Og da tar vi deg, Helene. Yay eller nay? Yay. Ja, og deg, Jeanette? Yay! Og for min egen skyld, nei, men kun på tidsbegrensen her. Yes, men det er alt fra oss her i Bergen offentlig bibliotek i dag. Planen vår er å ha en strøm sånn som dette her en gang i måneden. Da blir det den siste torsdagen i måneden. Hvis du ikke allerede gjør det, så må du ta og trykke på den lille follow-knappen eller følg, eller hva en innstilling du har på ditt Windows, sånn at du følger strømmen sånn du får vite om det. Ellers bør du følge biblioteket på Facebook, sjekke nettsidene våre, snakke med oss på Gamebarians Norge, i det hele tatt alltid følge med der vi er, sånn at dere vet neste gang vi strømmer. Yes, men ha det bra! Ha det bra, folkens! Ha det!